sykkeltur fra selveste Ålesund. Og på vei til Hareide, og så skal jeg sykle fra Hareide til Ustenvik og ut til Flø. Flø er jo en sånn puppies-destinasjon. Go with the Flø. Og så tenkte jeg å ta en traktorvei opp og se om jeg kommer med et roppehønne, roppehone. En kombinasjon av en flott spasertur og en sykkeltur. Så nå forlater jeg Ålesund med hurtigbåten, 30 minutter til Hareide. Sykler forhåpentligvis på fortauet fra Hareide til Ulsteinvik, og så utover til Flø. Ferien er over. Det er fredag 11. august. Tatt med en liten fridag. Hadde håpet at været var bedre. Men jeg ser ute i havet, så ser det litt grann lysere ut. Så forhåpentligvis så dukker kanskje finværet opp der ute. Ja, da har jeg gått av hurtigbåten i Hareid. Her fremme ser vi Ishavsskuta. Så her var ikke det så veldig mye som skjedde, med unntak av at jeg ser en veldig flott statue av Sjølsvik som heter Første reisegutt. Så skal jeg starte sykkelturen mot Ulsteinvik. I den retningen der, rett fram. Her har vi gjett, det er det med dassene, vakuumtoaletter på fint, eller hva? Nå sykler jeg fremover Hareidalen. Klokka er 12:30. Jeg har ikke peiling på hvor lang tid jeg bruker til Ulsteinvik, men det får vi nå se. Jeg er veldig glad for at det er fortau. Hadde ikke likt meg der oppe på hovedveien. Sånn er det. Det er alltid kjekkest å få sykle i fred og ro. Trygt og godt. Sånn er det bare. Ja da, passerte over Ulstein kommune. Her fremme begynner det å flate ut. Jeg har valgt å kjøre til to kommuner sør for Ålesund. Hareide og Ulstein. Her er mye trafikk her ute. Planen var jo å sykle Heikensdalen opp til Aufsjøhytta på tampen av sommeren. Men på grunn av dritværet og ras alt som foregått med Hans, ekstremværet Hans, så fant jeg ut at jeg likevel kunne dra andre veien. Så nå er jeg på vei ut i Storhavet. Her er litt rann i vind, så vi får se. Ja, da er jeg i downtown Ulsteinvik. Det tok nøyaktig en halvtime å sykle over hit. Her er det litt rann lettere vær, så jeg er veldig spent på fortsettelsen. Det kan se ut som at det fine vær er på vei til å dukke opp. Ta med en liten strekk her før jeg fortsetter Fløvegen og utover mot Flø. Finner meg en plass på badestranda og ta med en matbit. Men akkurat nå en liten strekk her før jeg fortsetter. Ja, som vi ser så handler det mest om maritim industri her ute. Så i rundkjøringen så har det nå en skutside med en som sitter oppi der. Det er helt fantastisk flott. Det har kommet et nytt leilighetskompleks siden jeg var her sist. Her ser vi utover, ut på, med kranet der er Ulsteinverft. Der bygger X-Bowen. Og nå er faktisk alt sola på vei til å komme frem. Det er helt fantastisk. Dette kan virkelig bli en fulltreffer.
Jeg ser jo der ute er det jo blå himmel da. Så nå skal jeg sette kursen mot Flø. Larsstien. Jeg er litt usikker om det er noe jeg kan sykle eller ikke. Jeg er veldig frist å prøve. Rett frem, der ser jeg oss runde. Og der ute ligger fine været. Blått belte, fantastisk flott. Så det er helt klart, jeg var på rett vei. Selv om jeg tror det kan ta noe tid. Det var noen biler en del også, så vi får se. Jeg har egentlig kommet ut til Flø. Skiltet det er rett der fremme, det blå skiltet. Men det var en sånn fin benk her, jeg kan sette meg og ta en liten matbit. Og det er oppi den sprekka, den dalen til høyre der da. Jeg var tenkt å prøve å sykle opp så langt jeg kunne før jeg må sette sykkelen og gå de siste 500 meter opp til Roppehornet da. Så får jeg nå se hvor jeg tar det videre. Men der ute er Flø. Her lukter det så godt. Fjøresjø. Ekte hav. Ja, da står jeg her med Studio Hugo Oppdal på Flø. Her var det Pushwagner hadde utstilling i 2011 eller 12. Da gikk mann av huset på hele Nordre Sunnmøre for å komme hit og se Pushwagner-bildet. Popartisten. Så planen er nå da å finne veien som tar meg oppover i skråninga. Og så mener jeg bestemt at jeg skal tilbake til den spissen der da, som heter Roppehornet. Det skal altså være mulig å sykle nesten, ja det er 500-600 meter igjen å gå. Sette fra seg sykkelen, så det blir spennende. Det var ikke så mye folk her ute, jeg var litt ned på campingen, men det er ute i store havet. Og innimellom så er her nye, trendy eneboliger som er bygd. Men jeg må si, det ser litt værart her ute. Det ser jeg. Ja, da har jeg kommet med på den traktorveien som egentlig går opp til Brørevatnet. Men hvor jeg skal ta av til høyre der oppe for å svinge bort dem mot Roppehornet. Allerede tatt litt høyde. Utrolig artig. Nå gjelder bare at tunga veien til munnen og ikke punge. Montering her, det er ikke noe kjekt. Det er egentlig en bomvei, så jeg kan vel møte både biler og traktorer, så vi får se. Ja, inni der ser vi skiltet til Roppehornet, og nå står det i krysset. Jeg kom der nedenfra. Og jeg kan fortsette innover der mot Brørevatnet. Jeg har ikke slektstevne rent enda, så nå må dere ta det med ro. Men jeg skal nå sykle vestover, og så langt som jeg kan sykle før jeg skal opp på den toppen der, Roppehornet.
innover dalen der så er det et vatten, og der er vel også denne turen til Snedelia og en del andre turer. Jeg er jo ikke kjent her ute i det hele tatt. Men jeg har kanskje mistanke om at i dag så holder det å ta turen opp til Roppehornet, eller Roppehøyne. Så får jeg nå se hva jeg gjør, om jeg tar noe en liten tur innover. Nå ser vi utover mot Storhavet. Ja, har jeg kommet så langt jeg kan komme på sykkelen min? Han har gjort en kjempejobb. Så da må det være en ren terrengsykkel. Eller terrengsykkel, ikke en touringsykkel, sier han. Så nå har jeg kommet opp her jeg sa. Svinget opp til høyre. Flott vei. Ikke møtt et menneske. Det er borte noen kyr og noen kalver. Men der fremme ser vi denne veien som går videre innover til Brørevatnet da. Så den kunne jeg tenkt meg å sykle og så gått opp til den Snedelia. Det er vel den toppen der fremme. Men det blir ikke på denne turen. Jeg tar en topp av gangene. Så er vi over til vestsiden av Godøya der fremme. Storhavet. Så nå skal jeg si foreløpig takk til sykkelen, og så skal jeg begynne å traske meg oppover og se om vi finner veien opp på toppen, så får vi se hva vi ser der oppe. Fantastisk flott så langt. Ja, da kommer vi opp på toppen, og her var det faktisk alt vindstille, og sola har for lengst kommet frem, så dette er jo ubeskrivelig vakkert, vil jeg si. Og dette var lett å gå. Der nede står sykkelen. Og jeg trasket opp. Det har jeg ikke brukt mer enn 10-15 minutter. Så det var helt innertid her. Virkelig kjekt. Akkurat sånn som jeg hadde trodd det skulle være når jeg kikket litt i kartet og leste i bøker. Og der er en bok som jeg må få skryte litt av. Det er en bok som er skrevet av Mette Rønneberg med flere. Den heter Opptur på Ytre Sunnmøre. Og der er det veldig mange fine turtips. Kommer en bok til som helt sikkert heter Opptur på Indre Sunnmøre. Den er ikke kommet enda. Men den anbefaler jeg på det sterkeste. Der jeg merker både fotturer og turer for sykkel og med barnevogn og ja, you name it. Så den bør man egentlig skaffe seg. Så nå skal jeg sitte her og ta utsikten og fine vær innover meg, og tenke på at det var ikke sånn når jeg startet klokka 12 i dag i Ålesund. Da var det et helt annet vær. På Hareide har jeg tenkt å rett og slett gi en oppsummering før jeg går på båten. 5:55 tilbake til Ålesund og sykler ned på Kåseide. Det var en veldig, veldig fin tur. Det regner en god time hver vei, helt fra hurtigbåten her og til Flø. Og den turen den opp til Roppehornet, den kan man gå. Da tar det lengre tid, men jeg sykler så langt jeg kunne komme. Så nok en gang, en kjempefin tur i nærmiljøet på Sunnmøre, så det er bare å hive seg rundt.